At skeleton skal bli hans nye idrett, så han skal heller gå dit enn tilbake til fotballen da. Nalsidi Kar og Marco Farsøy, 82-33 i høyde, og han smyger seg over med en såkalt snillist. Marco Fascinotti, som setter personlig rekord, hadde 2.30 fra før, og det er også tangering av italiensk rekord. Så det er helt tydelig.